Se på Tromsø, de gjør nesten som de vil her nå, Ære Drage. Skal dere klare å score til da, før sidebytte her? Se på dette her, det jo artisteri! Se på Drage, se her. Det jo som man blir glad av å se det. Det kan varme en fotballskjelde der på en kald dag på Alfheim. Dessverre.